Ja, riktig. Velkommen til en ny direktesending fra ETV. Merida, holdt jeg på å si. Det er jo også sant. Nei, fra kaffebloggen, selvfølgelig. Det er tid for kaffebloggen direkte. Men på grunn av at YouTube driver og viser sendingene for sent, så er ikke dagens premiere helt slutt ennå. Det er litt irriterende, men i stedet for at programmet begynner presis til annonsert tid, så sender YouTube en nedtellingsklokke med en forferdelig lyd som begynner akkurat da. Ja, da var det slutt. Nei, de sender en forferdelig nedtellingsklokke som er rett og slett utidig å høre på. Og den starter da klokka 5 i stedet for 5:02. Forstår du den som kan? Og foreløpig er det ingen som har skiftet kanal, men jeg startet jo klokka 20, sånn så, nei, 20:17 som var annonsert da, så dette her, problemet her er YouTube sin feil, men nå står det i hvert fall at kaffebloggen endelig er slutt da. Så da kommer det vel gjerne noe seere her etter hvert. Vi får se, vi får håpe. Nå må vi se. Jeg har vært der en lyd også, det har jeg ikke fått sjekke enda, men det er det sikkert. Det har pleid å være i orden. Og det var i orden. Og der kom også den første seeren, så velkommen skal du være, hvem du nå enn er. Ja, det er altså kaffebloggen direkte på en søndag. Skål! Jeg har ikke tenkt å drikke mye øl i dag på en søndag, da, men jeg synes det er litt koselig å drikke øl her i direktesendingene når vi ikke skal ut på noe spesielt. Det skal vi ikke. Jeg var ute nok i går. Det var skikkelig ok. Det var god gang, for å si det sånn. Det er langt på natt. Ja, jeg ser bare ikke så veldig mange som har klart å komme seg over på direktesendingen enda, men folk kommer vel etter hvert, kanskje. Får håpe det. Her kommer det i hvert fall en melding på Face, nei, på, hva kan jeg si, på Twitter. På hashtaggen kaffebloggen. Og det er et spørsmål ifra Thor, faktisk det. Ja, bruker du Twitter til å sende meg meldinger nå på Thor? Ja, hvorfor ikke? Han lurer på om kaffebloggen eller Radio Sindre kommer til å sende QSTL-a i reprise. Ja, det må jeg si, det har jeg ingen anelse om. Jeg hørte han sendte det i dag, i formiddag, som direkte ifra. Ja, så QSTL-a sendes jo søndagsformiddag, så det var jo en direkte sending det, som var der på VR-kanalen. For det var jo på VR-kanalen du må ha hørt det. Og det, ja, hvis Sindre sender QSTL-a, så vil jo VR-bloggen videre sende det da, med mindre det oppstår et eller annet teknisk problem som gjør at det blir brutt på sendingen. Det har han også hendt, men det går vel helst bra, håper jeg. Så jo, i utgangspunktet ja. Den der streamen på Facebook, den går jo ganske greit uavhengig av hvor varmt det er. Og den har jo også den samme lyden, altså Radio Sindre. Og det er jo på den ETV Jempo Merida på Facebook. Mens den YouTube-kanalen,
Når solen står på i vinduet, så går den enheten som sender det rett og slett varme og slår seg av, og vil da slutte å sende. Så hvis det blir en varm søndagsmorgen, så kan du risikere at det stopper midt i QSDL-a. Men da må du bare slå opp på Facebook, for da fortsetter det der. For det er den ikke så avhengig av varme, den streamen på Facebook. Jeg kan dessverre ikke bruke den enheten der til å streame på YouTube, ellers hadde jeg jo gjort det. Men det er ikke mulig rent teknisk. Den er for gammel og kan ikke brukes til streaming på YouTube. Programvaren tillater ikke det. Nei, det var veldig dårlig med seere, dårlig med reaksjoner, dårlig med respons, rett og slett akkurat nå. Men folk er vel gjerne opptatt med søndagsmiddag og sånne ting. Jeg lurer litt på hva tid en god tid for kaffebloggen egentlig er. Altså når jeg får meg en sånn PC som jeg snart skal kjøpe, så gjør at jeg kan sende direkte med alle innslagene. Da er det jo mulig å sende kaffebloggen allerede så tidlig som klokka 2. Da er alt klart. Kanskje enda tidligere, kanskje klokka 1. Men klokka 1 og 2, da er jo folk på skolen. Klokka 3 er folk hjemme da. Altså jeg har lyst til å prøve å finne en tid som kunne passe både for Sigurd og Knut. Altså klokka 5, det er for sent for Knut, og det er også for sent for Sigurd. Det er for sent på morgenen for Knut, og for sent på kvelden for Sigurd. Klokka 3, jeg vet ikke om det hadde passet for Knut, det er jo 2 timer tidligere. Det hadde ikke sannsynligvis gjort så store forskjell for Sigurd, for det hadde vært litt sent uansett. Hvis de kunne starte klokka 2, så hadde jo det vært greit, men jeg vet ikke. Er det noen som har synspunkter på det? Når jeg får meg sånn PC som jeg kan sende hele kaffebloggen direkte. Hva tid er en god sendetid? Den vil jo selvfølgelig bli lagret som en vanlig YouTube-video etterpå, da, sånn som alle direkte sendinger blir. Men nå var det ekstremt lite. Da kom det en seer til. Nå på hvem det var. Jeg tenkte jeg skulle dra en radio, nei, en kinohistorie mens vi venter på litt flere seere. Jeg jobbet jo som maskinist på kinoen da. Så hadde vi denne her filmen Paint Your Wagon. Den var jo en lang film med pauser og greier og så var det var så masse konflikter da, det var noen som hadde lyst til å begå herverk. Så trengte de alibi, og så lurte de meg trill rundt. Egentlig er historien litt morsom, selv om jeg ikke støtte herverk. Altså, det var 2 av fiendene til Rolf Pedersen. Han hadde mange fienter den gangen. Jeg var ikke en av fientene. Jeg var faktisk ganske positivt innstilt til Rolf Pedersen og drev mye samarbeid med han egentlig på den tiden. Men i hvert fall, det var noen som var skikkelig forbannet på han. Så de gikk og så den filmen, Paint Your Wagon, uten at jeg visste om det, og betalte de billett. Neste dag så spør de meg om jeg kan slippe de inn på Paint Your Wagon. Ja, selvfølgelig, sier jeg, og slipper de inn. Og ja, jeg ser jo at de sitter i kinosalen når filmen starter. Og så er det pause i filmen, og når pausen er der, så kommer de inn i maskinrom og sier hva de synes om den første delen av filmen. Og så blir jeg enig om at de bare kommer inn i maskinrommet etterpå, så kan jeg kjøre det hjem like så godt etterpå. Og det var det jeg visste. Så blir jeg da kort tid etterpå kontaktet av politiet. Der er noen som har begått herverk på bilen til Rolf Pedersen, og
De har oppgitt meg som alibi. Og så gjør de det. Ja, så jeg nevner de navnene, og så sier de. De sa at de var så paint your wagon, at de var på kino den dagen. Jeg sa ikke noen ting om filmen. De var på kino den dagen, at du kan bekrefte at de var det. Ja, så jeg slapp de inn, og ja, når pausen var det, så kom de inn i maskinrom, og når filmen var slutt, så kjørte de igjen, og diskuterte hele filmen, så de har i hvert fall sett filmen. Så jo, da de var på kino, og ja. Ja, hva film så de da, bare for ordens skyld? Jeg må få skrive det ned i papirene, sier politimannen. Og da er det jeg sier at han heter Paint Your Wagon. Og da er det politimannen i andre enden, og telefonen bryter fullstendig sammen. Hva var det du sa? Hva heter filmen? Paint Your Wagon. Altså, alibiet for å ikke ha malt bilen til Pedersen var at de hadde vært på kino og sett Paint Your Wagon. Så stort morsommere blir det vel egentlig ikke da. Uten at jeg støtter handlingen. Nei, jeg synes ikke Pedersen er så gal, men jeg synes ikke det. Mye det går an å kritisere Pedersen for, men han har stått på for fri radio i alle år, og drevet Siddes radio og stått på. Og jeg synes Pedersen fortjener respekt, jeg. Men det fortjener med andre radiopirater også, det er jo ikke bare Pedersen som fortjener det. Skal vi se, hashtag kaffebloggen, ingenting der, ingenting i chatten, absolutt ingenting i dag. Nei, nei. Sånn var det. Kanskje vente å ha like mange seere alltid. Nei, men da er det vel ikke noe annet å gjøre enn å bare avslutte da. Det ble noe riktig kort i dag. Jeg kom ikke på noe mer å snakke om. Jo, jeg kan jo si meg enig i det finnes da i chatten litt tidligere, at han Ropstad verker mye, mye mindre sympatisk enn konfirmanten, enn Hareide. Altså, man var veldig uenige med alt Hareide sa, men han verkte noe som et menneske, han på en måte. Og derfor at vi vitser med å kalle han for konfirmanten. Jeg tror neppe vi finner på noe å kalle han på Ropstad. Ja, kanskje bare mørkemannen, og Bolmestad blir mørkekvinnen. Skal vi se, sjekke hashtag kaffebloggen noen gang. Jeg har ikke sagt klart nok at det er hashtag kaffebloggen på YouTube det dreier seg om. Men bruk hashtag kaffebloggen, så er det like godt som noe annet. Kanskje jeg skal begynne å skrive det i hjørnet. Der, et av hjørnene. Ja, jeg får se hvor enn det passer. Det blir vel gjerne det hjørnet som passer best. Nei, det gjør det ikke, for da skal jeg legge inn bilder og sånn. Kanskje hvis jeg lar det stå nede her, hashtag kaffebloggen, det må gjerne være en grei idé. Da prøver jeg det, for dette er i hvert fall en grei måte å kommunisere på. Fungerer jo like godt i opptakser på direkte sendinger og jeg er veldig glad i folk som skriver kommentarer direkte i kommentarfeltet også, altså. Så bare fortsett å gjøre det. Så må vi se. Kanskje vi skulle sendt litt Radio Sindre Møller i stedet for å bare avslutte. Så må vi se om han har sending nå. Han har vel det. Så må vi se. Det var ikke det jeg ville. Jeg ville at du skulle starte å spille, jeg. Hva begynner å spille? Jeg forstår ikke hvorfor han ikke vil spille. Kargando står der nå. Ja, men det må jo være et godt tegn. Kargando.
Nei, jeg får faktisk ikke lyd på det. Det var jo rart. Hadde jeg nettopp lyd på? Det var han, ja. Men da får dere høre litt Radio Sindre Møllerhaug en stund. Og Radio Sindre NO sender jo på nettet selv, så bare gå inn på Radio Sindre NO for å høre det hele. Musikk fra Three Songs to Use. Du hørte Keistel med Frankenstein. Velkommen til Radio Sindre Møllerhaug Grunder. Her skal jeg dele det som jeg erfarer er det som fungerer nå til dags å gjøre for å skape sin virksomhet og få sine prosjekter vellykka. Som mange andre har jeg veldig mange ting jeg skulle ha gjort, men jeg får ikke gjort alt. I fjor sommer så gjorde jeg veldig mye som bare brukte tid. Og etter hvert som høsten kom så ble det mer innetid, og da fant jeg ut at nå ville jeg rydde leiligheten. Bare for å finne ut hva jeg har, og få det litt enklere med å holde leiligheten rene. Så jeg begynte å rydde i esker, og fant ut at nå har jeg mange esker som står halvtomme. Jeg trenger plastbokser i stedet for. Og det som skjedde var at jeg prioriterte veldig dårlig. Jeg skulle gjøre veldig masse, men etter hvert som tid det gikk, så fant jeg ut at sånn kan ikke jeg holde på i lengden. Så hvis man skal ha mange prosjekter og gjøre veldig masse, og sånn, så må man prioritere. Man må ikke bare prioritere, men man må nedprioritere. Man må se at dette jeg gjør nå, som jeg bruker en del tid på, det fører meg ikke til målet om å for eksempel leve av drømmejobben, det som jeg driver med for meg selv. Det kan jeg ikke gjøre hvis jeg samtidig skal prioritere helt andre ting. Og så må jeg ta mer langsiktige valg, det er viktig da. Men så er det hvordan reagere i tide på at dette kan man ikke gjøre. Man må sette seg et mål og finne ut at nå, det er dette jeg gjør det, og hvis noen andre jeg kjenner som vi bruker masse tid på ikke vil gjøre det samme, så må man bruke mindre tid på det eller ta en pause. Så begynte jeg å rydde masse og delte til hvert bilder på Snapchat. Og da delte jeg bilder av hvor mye rot jeg hadde som jeg rydda i, og så tømte jeg noen esker, og så begynte folk å legge begynte venner å legge merke til at jeg delte veldig, eller at jeg rydda masse. Og noen svarte kjempebra jobba, godt jobba, stå på og mer sånt. Men det var ikke tilbakemeldingene som betydde så masse. Det som betydde var at jeg tok pauser fra det som var slitsomt og som ikke fikk meg til noen mål. Og så fikk jeg det ryddige samtidig som jeg tok en pause. Og da holdt jeg fokuset. Jeg brukte masse tid på å kjøpe plastbokser. Jeg tok buss, og jeg planla at dette skulle jeg rekke. Jeg skulle rekke å kjøpe en boks til. Og så fant jeg ut nå, hvis jeg rydder i de boksene og utnytter plassen litt bedre, sorterer ting og utlegger ting i skap og hyller, så kommer jeg til å klare meg med boksene jeg har. Så jeg slipper å bruke mer penger enn jeg allerede har brukt. For det er ikke en del penger, men det var en prioritering. Og jeg visste at dette kom til å hjelper meg med å ta pauser fra det som hindrer meg i å nå målet, og samtidig får det mye ryddigere. Når du sier nei til noe eller tar pauser, og du i stedet for å se på YouTube, når jeg nå førstingstiden, så tok jeg en gjennomgang av en boks som i hovedsak inneholdt julepynt. Det lå masse vinterklær der. Noe skal jeg beholde, og resten sender jeg til Ukraina med Open Heart i oktober når de kommer tilbake med en trailer. Med fornuftige prioriteringer så når man fortere til målet, man blir mer takknemlige for det man har, selv om det er andre som har mer de tjener mer, de har spart masse penger, de har offret masse. Jeg for min del har offret masse krefter og tid til å rydde i ting som ikke har hatt noe verdi eller som har
bare lå der. Så må jeg finne ut et kvart, hvis jeg flytter veldig langt, om jeg vil ta med meg alt, eller om jeg tar meg litt. Det kan være at jeg får en plass til veldig masse nå som det er så ryddigt. Jeg har funnet en del bilder som jeg må få system på, og så satt inn i et album. Da har jeg plutselig mye plass i en annen boks også. Men det er ingenting som har bra hast. Grunnen til at jeg gjorde dette var at jeg trengte pause fra folk som ikke gjør så mye annet enn å snakke og tro at det er sånt det skjer ikke noe mer. Men jeg vet det kanskje mer. Jeg prøver å ta de langsiktige gode valgene. For hvis jeg tar langsiktige valg, så får jeg langsiktige resultater. Da når jeg mål som andre bare ikke skjønner helt hvordan jeg har fått det, men jeg er realistiske. Men i år har jeg bestemt meg for at nå skal jeg prioritere mer av meg selv, og jeg skal sette av mål som er veldig langt frem i tid. Det er det som gjør meg lykkelig i lengden. Og det er klart for en ny episode med 0330 her fra Sankthanshaugen i Oslo. Med meg i dag så er Andreas, velkommen til deg. Tusen takk. Gleder deg til torsdag. Hva skjer på torsdag? 17. mai på torsdag? Ja, som er nettopp sånn. Jo, jeg gleder meg. Ja, jeg gleder meg til det. Jeg synes det er veldig hyggelig. Ja, altså jeg elsker 17. mai. Jeg har fått tilbake den spiser mest mulig is. Og, mest mulig is. Mm. Og nå er du voksen, så nå har du råd til å kjøpe masse is. Ja, men det morsomste er å få det gratis. Du får det på sånne skoler og sånn, så får du det alltid gratis. Du besøker skoler for å få gratis is? ja, det her høres veldig feil ut, men okay, det er kanskje 20 år siden siste jeg gjorde nå, men det vi pleide å gjøre var i hvert fall, du fikk sånn tegn på hånda di, for at du bare skulle få en. Ok. Og så gikk du og skiftet skjorte, og så gikk du og gned vekk det tegnet. Så sånn, du drar på barneskoler, skriver sånn kryss på hånda, og gjør dette her fremdeles? Men i dag, så, hva skal vi snakke om i dag, Andreas? Jo, det er nesten litt det samme baner. Det å få... Nei, det er det faktisk ikke i det hele tatt. Det er modellering. Det å ha forbilder som allerede er flink til noe. Hvor viktig det er å på en måte ha forbilder, og så, og på en måte få innspill på hvordan man skal gjøre ting. Det er veldig, veldig viktig. Alle ting du har lyst til å bli flink til, også sjekking. Ja, og få gratis is på 17. mai. Det kan vi også snakke litt om, ja. Men før vi begynner å prate om modellering og alle de fancy greiene, så skal vi ta noen spørsmål fra leserne. Mm-hmm. Har du lyst til å begynne, Andreas? Yes, her står det. Spørsmål. Når er det greit å begynne å date andre etter et samlivsbrudd? Jeg har hatt to kjærester de siste 3 årene, og begge har funnet nye typer etter 2 uker. Er det ikke moralske normer for dette? Oi. Hva sier du, Andreas? Er det moralske normer? Nei, det er ikke noen fasesvar på det. Det blir et litt sånn objektivt, jeg håper å si subjektivt svar på det, altså. Når, er det spørsmålet om når vi synes det er greit å begynne dette? Det må jo være det, ettersom det er vi som sitter der og svarer. Men det virker jo som han antyder å spørre om det finnes noen moralske normer i samfunnet for disse tingene. Ja. Svaret er nei, jeg tror ikke det er noen fasesvar på det. Jeg lurer jo litt på hvordan det er at vedkommende har funnet ut at disse jentene da har begynt å date noen andre etter 2 uker. Det er et godt poeng. Hvis de ikke, altså hvis det å dumpe en kar som møter opp på bursdagsfesten hans 2 uker senere med den nye kjæresten sin, det tror jeg de fleste vil si at det er ufølsomt. Det er ufølsomt og moralskt litt dumt. Selv etter mine standarder er det ufølsomt. Liksom. Ja. Jeg vet ikke om noen mener at det er noen form for regler for hva man får lov til å gjøre hjemme hos seg selv, men hva man liksom viser andre, og hva man gjør forsøk på å gni inn og sånn, da blir det jo på en måte... Ja, det er det. Men hvis det er sånn at nå han på en måte er som en hauk på Facebooken til jenta som har dumpet han, og ser at hun skriver med en annen kar og blir sur for det, ja. Det er litt sånn skyld der selv også, altså. Ja. Men det som er litt... Som jeg ser ofte ut, er at gutter har litt mer romantiske syn rundt dette her, enn det jenter har. Mm. Jenter kan være ganske pragmatiske og bare si sånn, nei, nå er det slutt, så nå kan jeg begynne å møte andre. Mm. Mens gutter er mer sånn, de må bearbeide et halvt år før jeg kan gå videre, liksom. Men går det ikke vel så mye på hvor lett det er for deg å treffe noen andre? Det kan jo dessverre hende at det er sannheten, ja. At det er litt lettere for jenter å finne nye. Og derfor så føles det litt bittert og urettferdig for gutter.
At det liksom for henne kan bare møte en ny fyr på byen to dager etterpå. Mens for en, deg som mann, så må du liksom vente til den ene gangen i året du møter en jente. Ja, hvis du ikke har skjønt hvordan du skal gjøre det, og ikke gjør noe aktivt som mann, så blir det jo mye vanskeligere. Ja. Det gjør det. Og det litt greia, at jenter kan jo være litt mer passive, på den måten at det kommer til å komme gutter bort og prøve seg. Det er jo hele greia. Ikke sant? Mm. Men som mann så er du faktisk nødt til å være en aktiv partner, du er nødt til å gå bort til jenter som du ikke inn på. Mm. Fordelen med det er at du har en mye større valgmulighet. Det er du som faktisk kan velge hvem du går bort til. Jenter må jo faktisk ta til takke med de få gutta som tør å gå bort. Du kan treffe, du kan velge mye mer selv, og du kan treffe veldig mange flere på kort tid også. For selv om det skjer en gang innimellom at gutter kommer bort til jenter, så skjer det ikke 20 ganger per kveld, sånn som det kan skje for en gutt som selv tar initiativet til det. Nettopp. Så det altså, er det en gutt som på en måte bare tenker at det med jenter det burde ordne seg selv, så er det ganske... Da er du nødt til å ta det takket med den ene jenta i året som viser interesse. Ja. Og i motsatt fall er det en gutt som på en måte tenker at nei, dette skal jeg ordne opp i, dette skal jeg ta hånd om, så har du muligheten til å møte mange flere jenter enn det jenter kan møte gutter andre veien. Ja. Så ingen moral med tanke på hva du har lov til å gjøre når du single, men moral med tanke på det å på en måte prøve å være litt diskret i begynnelsen hvis du føler at jeg kommer til å såre følelsene til noen andre. Ikke sant? Det er på en måte det vi mener. Ja. Ja. Neste spørsmål, det er planer om å holde bootcamp i Bergen? Spørsmålstegn. Ok, nei, det har vi ikke. Vi holder bootcamp i Oslo, som regel. Ja, vi har vært i Bergen før, vi har vært i Trondheim, vi har vært mange steder, men, ja. Men erfaringsmessig så er det en del av de som kommer fra andre byer, de har også lyst til å reise til Oslo, fordi mange av de andre byene blir ganske små, og folk vil liksom gjerne øve på et sted hvor det er større forhold og drikke på en måte, og så kan de komme hjem til Bergen, og så kan de på en måte... Ja. Så bergenser som vil at de skal komme på bootcamp, holde bootcamp i Bergen, kom til Oslo. Vi har dealer med hotell og alt mulig. Det har vi også. Mm. Ok, neste er, hvis dere hadde planer om å reise verdens rundt om et års tid, ville dere fortalt kjæresten om dette og vært tydelig, eller bare latt ting gå sin gang? Det var et godt spørsmål. Jeg synes det var et ganske lett spørsmål å svare på. Jeg ville fortalt det selvfølgelig. Ja, jo, jeg vil også det, men jeg synes det er et godt spørsmål i den forstand at jeg tror veldig mange, kanskje spesielt gutter, kan kjenne seg igjen i at de da blir er redde for at hun skal dra sin vei, for eksempel. Ah, selvfølgelig, ja. Mm-hmm. Det er ikke innenfor min realitet engang. Jeg skjønte ikke hvorfor det var et spørsmål. Nei, men selvfølgelig, det er fordi, ja. Ikke sant? Det er jo på en måte, det er litt slekt med det hvis man på en måte har kommet ut fra et langt forhold, bestemt seg for at nå skal ikke jeg være i forhold på en stund, og så treffer man noen som man har bra kjemi med, og så på en måte prøver man å kommunisere det på en eller annen måte. Det går stort sett helt greit. Veldig mange gutter tenker at det jenter, hvis du på en måte ikke er interessert i å være kjæreste, så er ikke jenter interessert i deg. På noen ikke sant, måte. Ikke sant. Ikke sant? Ja. Men jenter er jo nesten motsatt. De er sånn at, nei, vi tar det som det kommer. Ikke sant? Det er veldig, jenter er helt fornøyde med. Så de får et år nå på å bare ta det som det kommer, ikke tenke på det. Ja. Så kan han på en måte reise han uten han, så er det meant to be, så er det meant to be. Ikke sant, og da treffer de en eller annen gang, og har savnet hverandre, og alt er bra, liksom. Ja. Men det er også litt sånn med tanke på overflod og ikke overflod. At det å liksom, det å tenke den tanken at, ja, vi tar det som det kommer, og hvis det er meant to be, så treffes vi igjen senere. Det er en, det går ikke å tenke sånn, sånn tenker du når du ikke har noe, når du føler at det å få tak i en jente er noe jævlig vanskelig, som skjer en gang hver skuddår, liksom. Ja. Da tenker du sånn. Så hva synes vi? Vi sier selvfølgelig, fortell kjæresten at du har tenkt å reise om et år, men at det som på en måte kommer da, det tar dere da. Dere krysser den broen når dere kommer dit. Ja. Og hvis du er helt sikker, så si det tidlig. Jo tidligere du sier det, jo bedre er det, på en måte. Ja, ikke sant? Ikke fortell uka før. Nei, du, forresten, jeg reiser nå. Ikke på første date heller. Det blir også litt sånn rart, for du liksom insinuerer noe veldig, men når du har begynt at ting har nådd et fysisk forhold og ting, liksom, så er det, må man prøve å si det relativt tidlig. Ja. Ok, her er et spørsmål til. Jeg har et spørsmål angående det å gå solo på byen, altså gå alene på byen. Har akkurat flyttet til et nytt sted og kjenner ikke så mange her. Hvordan klarer dere å gå ut på byen alene og møte jenter? Hilsen Ola. For å være helt ærlig, jeg går ikke ofte alene på byen, for jeg liker å gå ut med kompiser. Men jeg har gjort det en del,
og synes det veldig gøy. Det litt mer, det skumlere å gå ut alene. Det kanskje først og fremst derfor det gøy, fordi det en sinnssyk mestringsopplevelse. Nettopp. Jeg har gått på en måte inn, jeg har gått ut alene, og på en måte truffet en jente og fått meg ut av det. Ja. Hvor mange gutter har gjort det på en måte. Ikke sant? Det hardcore, det det mest hardcore du kan gjøre. Ja, ja. Jeg tror, men hvordan pushe seg til å gjøre det? Selvfølgelig det med en kompis, så det lettere å pushe hverandre og sånt. Mm. Men det det bare bestemme seg for å gjøre det, altså. Mm. Også, som du pleier å si, har du noensinne sett en som på byen alene? Ikke sant, du tenker ikke over det. Du tror selv at alle skjønner at jeg her alene. Men det ingen som skjønner det. Nei. De tror du er kompis med de som sitter ved bordet der borte, og så akkurat nå du skal kjøpe deg en øl. Ikke sant? Det ingen som vet hva du driver med. Eneste måten at folk kan på en måte finne ut at du alene på byen, at du sier det. Mm. Det ingen, altså det ganske, det ikke så unormalt heller. Jeg har møtt mange som alene på byen, faktisk. Ja, ikke sant? Så det ikke noe problem i seg selv heller, så lenge du... Altså, nok en gang, det et problem hvis du oppfører deg som om det et problem. Ikke sant? Mm. Men det ikke noe poeng i seg selv heller. Hvis du synes det alt for skummelt, så det ikke noe poeng å tvinge deg til det. Hvis Nei. Du for all del går ut med kompiser, altså. Mm. Jeg forstod ikke helt på han var problemet hans, at han ikke hadde noen kompiser å gå ut med. Ja, han var ny på stedet. Ny på stedet, mm. Ja. Et triks er også å prøve å få deg på en måte sånne instant wings på utestedet. Altså du blir venn med en eller annen gutt på utestedet, og på en måte blir enig om at dere skal sjekke jente sammen. Mm. Det mange gutter som setter pris på, og synes det kjempegøy. Mm. En måte å gjøre det på å bare se seg ut to jenter, for eksempel, og så går du bort til en gutt som du synes ser kul ut, og sier du må hilse på hun jenta som er borte. Mm. Han blir kjempeglad og går bort og hilser, og da kan du komme inn samtidig. Du tok den var slag. Yes. Jeg trodde du nå skulle si at hey, buddy, jeg kommer til å gå bort og prate med henne. Kom bort senere og introdusere deg, så skal jeg introdusere deg for henne. Liksom. Det kan du også gjøre. Jeg tror det Men det her det noe jeg lærte av Rune, en gammel kompis, som fortalte at han pleide å gjøre det. Han pleide å gå rundt på byen alene, gå bort til gutter og bare si du må hilse på hun her borte. Og han jo kjempefornøyd og tenker at det her en veninne av deg, ikke sant? Mm. Og så åpner han og snakker med jentene, da kommer du inn og hyggelig, og så kanskje til og med, altså, ja. Du kommer unna som en som er sosial og som introduserer folk for hverandre, ikke sant? Mm. Så, ja. Det en måte å gjøre det på. Fett. Men, altså, ja, han ny på et sted. Jeg vil si også gå inn for å skaffe deg guttekompiser som du kan sjekke med, altså. Ja, virkelig. Du skal bo på et ganske lite sted i Norge hvis du ikke finner noen på forumet vårt, for eksempel, som bor et eller annet sted i nærheten. Det et veldig godt poeng. Ja. Nå forumet vårt, som på godvibber.no/forum, det det mest aktive sjekkeforum i Norge per dags dato. Det masse mennesker der som har lyst til å dra ut med akkurat deg. Og sjekke, og de fra hele Norge. Sweet. Mm. Neste spørsmål til deg, Sondre. Endelig. Ja. Hei, jeg glad i å trene styrke. Jeg føler meg bedre med kjøtt på kroppen. Hvor mye muskler for mye muskler? Har du noen konkrete eksempler? Oi, godt spørsmål. Her igjen vil jeg si at det litt subjektivt. Det var ikke spørsmålet til meg, Andreas. Ja, ok, greit. Det flere ting her. Det en generell tendens til at gutter... har en tendens til å tro at idealet liksom Schwarzenegger og Dorian Yates og de skikkelig gærne gutta. Vin Diesel, som du pleier å trekke fram, han ikke så bolesvær som de, men allikevel. Mm. Men når du ser på hva jenter flest liker, så det David Beckham og Christian Kjelling i bare overs, liksom. Så jeg vil si at tendensen går mer mot liksom, det atletiske. Hvis du tenker deg på en måte hvor stor kan du være for å være på en måte all-round atletisk, så begynner du å snakke om svømmere, sprintere. Hvis du begynner å bli stort mye større enn det, så blir du mer sånn bolebiff på en måte. Du ser ikke atletisk ut lenger. Nei. Der tror jeg det går en grense. Ja. Når det sagt, så det veldig individuelt også, fra person til person, hva rammen din tåler på en måte. Ikke sant? Altså, tenk på kroppen din tåler? Ja, hva som blir estetisk på din ramme. Aha. Altså, om du på en måte stor og høy med naturlig brede skuldre, ja. Så har du plass til ganske mye mer muskler. Ja. Hvis du har på en måte fra naturen ganske smale skuldre, ja. Og trener på en måte, og det har også med proporsjoner å gjøre, har du smale skuldre og trener trapesus for eksempel, som ligger oppe her, så får du sånn flaskehals, og skuldrene dine ser bare smalere ut. Ja, okay. Så det også med det å ha riktige proporsjoner og...
i forhold til rammen din, også i forhold til den fasongen som musklene dine har fra naturens side. Ja. Fordi de har en viss fasong som du ikke kan forandre på. Du kan gjøre det større eller mindre. Men nå bare med å skynde meg og innføre at nå, eller skyte inn, at nå høres ut som man må trene muskler. Og jeg er helt med på at det er en fordel å ha muskler. Men samtidig må jeg understreke av at fem av seks instruktører i Goiber har ikke muskler. Nei, ikke sant? Og greia, det er det jeg også mener, at hvis du tror, hvis målet ditt er å på en måte bli flinkere med jenter, så er det å investere jævlig mye tid i muskler og trening, det kan være litt bortkastet, altså. Ja. For det er opp til, så lenge du er en normalt slank fyr, så er altså, du trener ingenting på å gå videre forbi atletisk Nei. Til kjempestor. Det tjener du stort sett ikke en dritt på med de fleste jenter. Så enig med deg, altså et eller annet sted fra normal til atletisk. Og er du innenfor der, så vil du ofte ha bedre utbytte av å jobbe med klesstil og oppførsel. Altså. Jeg er helt enig. Klesstil vil jeg si er i hvert fall 10 ganger viktigere enn muskler. En annen ting som gjelder meg selv, da, det er at jeg har vært tynnere enn jeg er nå. Jeg er fremdeles ganske tynn, men jeg har vært mye tynnere før. Og et triks for meg personlig, det var å lete etter bevis for at jenter likte tynne gutter. Altså, jeg liker ideen på det å finne de tingene du har mest komplekse for, og prøve å snu de til å være en fordel. Så jeg prøvde å finne liksom, på en måte bevis rundt meg på at jeg er jenter, de liker tynne gutter. Og der fant jeg på en måte på moteblogger og moteforum og sånn, hvor jenter som var pene sa at jeg foretrekker tynne gutter. Da trodde jeg på det og tenkte at det er en fordel. Hvis jeg noensinne får muskler, så vil jeg prøve å endre på det siden. Ja, jeg vet det. Vi har en stilltiende sånn let's agree to disagree på akkurat det med muskler. Du og jeg? Ja, klart. Fordi du, Sondre, har muskler, og jeg har ikke muskler. Ja. Så for å på en måte ivareta hverandres på en måte tro, så prøver ikke jeg å finne for mye, altså argumentere for hardt til deg om at muskler ikke er bra, og du prøver heller ikke å argumentere for hardt til meg at det å være tynn ikke er bra. Sånne ting, ja, det er viktig, altså. Det er idrettspsykologi på en måte. At det er på en måte hva du tror og hva du tenker og sånn, er sinnssykt viktig del av performanceen din. Ja. Skal det også sies at vi som typer er forskjellige, ikke sant? Ja. Du er mer på en måte en sånn kunstnerfyr, hvis jeg er mer sånn jockfyr, hvis du skulle være sånn typer da, ikke sant? Prøver du å si nerd, er det det du prøver å si? At du er jock? Så det er noe med det å gjøre også, ja. Ikke sant? Ja. En siste ting jeg vil si, han sa han på en måte liker å trene styrke, han vil gjerne ha litt kjøtt på beina og så videre. En ting jeg ofte ser gutter gjør, som i hvert fall er feil i forhold til det med jenter, er at de trener for å få større muskler hvis de allerede har en del fett. Jeg tror hvis du vil på det jenter liker da, så blir det større muskler nå, det kommer ikke til å hjelpe deg noe særlig. Jobb litt med å få bort ølmagen i stedet. Men også det har sine modifikasjoner. Hvis du er veldig stor, veldig høy, så er det min erfaring at du er mer på en måte greit å være en stor bamse på en måte. Men hvis du er liten, så er det mye det der å ha pondus da, det blir mye der det er viktig å være fit og atletisk på en måte. Okay. Så det er individuelt. Vi konkluderer med det. Siste spørsmål for i dag. Ok. Hvordan kan veninner best hjelpe deg på byen? Det er fra Banononym. Tror du det er en gutt eller jente som spør om dette? Jeg tror det er en gutt som har veninner. Ja. Som da lurer på hvordan kan han på en måte bruke disse veninnerne til å sjekke nye jenter eller jenter. Litt interessant i forhold til det vi pratet om i sted med på en måte sånn de tingene du tenker og hvordan du føler deg, en viktig del av på en måte gamet ditt, performanceen din, sånn som det er idrett. Og det er også en sånn ting med å gå med veninner på byen, hvertfall for meg, så har det den effekten at jeg føler meg jævlig sjef hvis jeg er ute med meg og tre jenter på en måte. Og det i seg selv, der har de allerede hjulpet meg. Jeg er ikke sikker på om alle føler på samme måte, men det er noe som jeg merker, og da bruker jeg det. Jeg bruker det for alt jeg har vært med, jeg finner noe som gir meg en sånn psykologisk effekt. Ja. Og det er heller ikke noe, det er ikke noe hemmelighet at jenter liker ofte gutter som allerede har veninner. Hvis de ser deg sammen med andre jenter, så er det på en måte et slags sånn kvalitetsstempel. Det er sånn, han er godkjent. Det er en gutt som du går an og prater med, på en måte. Ja. Samtidig så vil jeg på en måte påstå at det å fokusere på det er litt bortkastet. Det er et feil fokus. For eksempel det å bevisst liksom prøve å dra ut på byen med jenter, som en teknikk i seg selv, er litt feil fokus. Fordi jeg mener at
fokuset ditt bør være på heller det å konsentrere deg om hvordan du oppfører deg i forhold til den jenta du sjekker opp. Mm. Det helt greit å dra på byen med veninner, men... Jeg hører på podcast med lyden av, fordi jeg har nemlig ikke hørsel igjen etter å ha hørt på Radio Nordre Media. Hjertelig velkommen til Radio Media. Yes. Og først og fremst så må vi starte med den kjekkeste av Radio Nordre Media. Først og fremst må vi starte med den kjekkeste i Radio Nordre Media. Nå har han både Switch, PlayStation og Super Smash til å brife opp til jentene. Mathias Kolsrud, Josta, Albus, Humlesnur, Åse. Og så videre. Et fastløse. Leander er den kjekkeste. Jeg skulle til å si deg at Leander er ikke her. Videre. Han er Leander sin drøm. Og han kan ha et skikkelig temperament, så han kødder du ikke med. Den kjekke, den mystiske, den åskumle, Great Mighty Simon Sepp. Yes, egen person. Fantastisk. Og pass på, ladies. Grisegutten har ankommet. Klarer han ta meg igjen på serveren? Nøfnefen, Kristoffer Måler Gundersen. Kjeften går i ett, og nå er vi live i to. Han mistet bussen, men han er fremdeles med oss. Øystein Sørheim! Ja! Jeg vil si at jeg mistet ikke... Han har... Og nok enda ikke blitt knokket av Nordre Media sin fraværske. Nå er han her med oss, forhåpentligvis forberedt, Sindre Møllerhaug. Ja, jeg er helt klar her. Yes, og nå står ikke verden til påske og ut, på grunn av at i dag så har vi Frankemegien Aldran med oss. Han ble sånn som der... det ble sånn som på E3, det ble rett og slett en shadow drop. En annen shadow drop her altså. Hei hei, og Discord ødler mine keybinds i dag. Yes. Og til slutt... Så en special guest star. Velkommen og stay tuned. Yes. Så bra at det ikke er så mange i dag, da. Ja, ekstremt. Det liksom... det tok jo aldri slutt. Nei? Altså, ja, det... Og vi mangler jo fortsatt Leander. Ja. Yes. Han er bonuskadra, da. Ja. Og jeg har til og med skrevet intro til han, vet du. Men i intro så kalte jeg ham blant annet for, ja, han blir lillebroren til Simon, Late Mighty Seven. Ta den når han kommer hit, det er for god gutten. Ja, det er for absolutt alle i hele verden. Yes. Ja. Og i dag så må vi prøve å være litt grann kjappe på hva skjer, på grunn av at vi er så innmari mange. Vi må litt grann. De som har noe dele, må dele det, og de som ikke har noe dele, de må det kjeft. Yes, og da tar jeg og hopper rett ut i det iskalla vannet som... I Harasand. Som folk... sånn varierer. Jeg tar badekar akkurat nå. Jeg også. Men... Menn og kvinner og alt dette. Det jeg har gjort i det siste er at... jeg har jo spilt et lite indie-spill som... Jeg vet ikke om dere har hørt det fra et lite pittelite... i selskapsnett Nintendo. Smash, ja. Super Smash Ultimate. Ja, jeg spilte godteri, ja. Yes. Ok, jeg skjønte hvor dumt det er sitt nå. Yes. Ja, for du har jo spilt Smash og spilt Broder. Yes.
Og utenom det så har jeg gjort veldig, veldig lite. Egentlig jeg startet en ny liten podcast miniserie i Tange Tonge. Rett og slett tok opp igjen den der tralten med How I Met Your Podcast, men også med en egen podcast, med noen som faktisk bryr seg om How I Met Your Mother. Hei, jeg bryr meg. Jeg har bare ikke tid. Ja, det sant. Og da ble den første episoden på 20 minutter og etter... Eller hva? Tenk at noe fra Nordre Media kan ha podcast i navnet og være på 20 minutter. Ja, det er helt utrolig. Men da hadde man bare den, da fokuserte man på kun én ting. Og det er det den skal gjøre, liksom. Siden det er en nisjepodcast, som man sier. Men, og nok om meg, nå kan vi gå videre til vår special guest star, Jon Edvard. Hva har du gjort? Det siste av livet blir det på en måte nå. Ja, siden jeg ble født? Jo, det begynte en sommernatt i... Nei, jeg skal ikke begynne å gå helt bak. Nei, hva har jeg gjort i år da, kan vi si? Jeg har spilt spill. Jeg er så kreativ. Jeg har også spilt mye Super Smash, veldig glad i det. Jeg spiller Super Smash på turneringer innimellom. Nå? I Haugesund, det er Hauga Smash. Hauga Smash, du er herlig. Nei... Og så er det egentlig bare sånn type litt som småspill her og der, har spilt litt Pokken Tournament, det er veldig glad i. Men ikke noe stort, ikke noe fancy. Det er en rolig start på året. Når du sier at du liker å spille Smash, om du er medlem i GG Bergen? Jeg er ikke fast medlem, men jeg er innom der av og til. Det går litt an på at jeg har ikke så mye tid, men jeg har vært innom noen par ganger, og jeg kjenner god del. Så fine saker. Endre og Thomas. Hva sa du? Da kjenner du kanskje Endre og Thomas, og nylig flyttet der og begynte å gå. Sikkert sånn, hils på hverandre. Jeg husker ikke navnet akkurat nå, men jeg går det opp på navn. Ja, men det er grei. Ja. Good game. GG, liksom. Ja. Veldig bra, ja, det er helt rett. Yes, skal vi gå videre til vårt kjekke Simon Folkford? Ja, kjapt og gjerlig. Jeg har lest om spillåret 2018. Jeg har hørt på podcaster om spillåret. Takk for meg. Ja. Yes. Hvem trenger lydeffekter når de har mange folk? Ja, det er litt... Det er for kjærlighet å få folk til å høre på denne podcasten. Når det er en som klapper på denne mikrofonen, så spør de meg om jeg har publikum. Ja. This was recorded in front of a live studio audience. Yes. Vi burde bare tatt oss liksom, en lang recording-session etterpå, der vi bare spilte inn effekter. Som applaus og latter og som vi har nok i den måten. Til å kunne bruke, og så putter man det på helt Nils-grenene som vi tar og lager. Og da blir det liksom sånn type sitcom som alle hater liksom. Med alle fake latterene og sånt. Bare at det er våre latter i. Ja, altså høres det jo relevant ut siden det er de som er, altså det. Ja. Du burde ikke sagt det når kommer ikke folk til å tro på at det har vært svekt. Ja, det er kjempe... Vi skal... Det er ekte. Ja, jeg har masse publikum her på rommet mitt, jeg. Det er 50-60 stykk som sitter i senga. Og så er det... I senga dit? Ja, og så er det 80-90 stykk på TV-benken min. Ja, 80-90 stykk på TV-benken. Ja, noen av dem måtte ha TV på fanget da, på grunn av det. Ja, de måtte ha sitteplass. Ja, men det går så fint. Så da bare, ja, vi får plass av TV-en her inne. I stedet for å legge den ut i gangen, så har man den på fanget. Bare de ikke rører switchen min, så blir jeg fornøyd. Ja. Men jeg må ha den i fanget også. Og så er det en som kanskje tar med seg lengre fanget også. Du vet, noe sånne spesielle show har jo sånn at man har med seg gaver ut av det. Ja. Sant nok. Og det som er på fanget. Hva har du gjort det siste da? Jeg har... Jeg vet ikke om du får lov til å kalle det, men jeg har gamet. Og så har jeg... Jeg har spilt litt Minecraft / Dixiecraft. Jeg har løpt ut av det i 20-30 minutter nå. Og så har jeg sett mye på YouTube.
har jeg gjort noe... altså, jeg kan ikke huske om det var i 2018 eller 2019 jeg var så på den der nye Bumblebee-filmen. Men det var i hvert fall... Det er ikke så lenge siden jeg så den, men det har jeg gjort. Og så har jeg vært på visning og sett på hus som jeg kanskje skal kjøpe. Og så har jeg vært hos mormor og spist spaghetti og kjøttdeig. Ja, det er veldig, veldig viktig for oss. Vi pleier å ha etter middag. Det er ekstremt viktig. Ja, men det ser vi det der, at det blir lagt av en tidligere kokk. Så det er sånn der premium spaghetti. Det er skikkelig, skikkelig godt. Det er ikke tull? Nei, det er ikke noe tull av meg i hvert fall. Har jeg gjort noe annet? Vet du om noe jeg har gjort, Mathias? Nei. Jeg kommer ikke på så masse du har gjort uten en lille one night. Jeg har sett at du har spilt veldig masse i vinter. Jeg popper opp på kjermis mens jeg sitter og strømmer med PC-building-simulator, for jeg finner ikke ut hvordan den skal gjøre. Nice. Ja, men det er vel det jeg har gjort. Yes. Ja. Og da kan vi jo gå videre til Øystein. Ja. Nei, det mest dette tingene jeg har gjort uten å feire jul, liksom, så er det at jeg kjøpte jo... Jeg var klar til å spille Kingdom Hearts 3. Så jeg har spilt alle andre Kingdom Hearts-spill, bortsett fra de Carl har gjort på YouTube. Kondolerer så mye. Sorry da. Da spiller jeg unntatt. Unntatt de Carl har spilt inn på YouTube, fordi så er det på YouTube i stedet for. Ja, utenom Aiden og Chain of Memories og... Ja. Ja. Det er de to. Ok, så da spiller Carl Kingdom Hearts 2 da, hadde du? Nei, jeg har spilt 2-eren, Chain of Memory, Burp and Sleep... Nei, ikke Chain of Memory. Ja. Da spiller Kingdom. Ja. Ja. Og det er et fantastisk spill. Ja, det sier så, det sier så. Det var faktisk veldig gøy å hoppe tilbake. Ellers så var det kult. Kingdom Hearts 2 er bra, det skal jeg være enig i. Ja. Jeg er litt glad for at Carl valgte å spille de spillene jeg er litt mindre. Ja. Så, ja, alle andre, Dream Drop Distance også, var ganske greit. Og så spilte jeg også demoen til, det som blir kalt for en slags demo til Kingdom Hearts. Det er 0,2 Bird Pass Leap av Freeman's Passage. Det er titelen alle kan. Yep. Okay, jeg kan ikke ta. Hello. Yes. Nei, ellers har jeg vel ikke gjort noe spennende. Yes. Og der, så kom jo hjemme våre, så. Han kom. Ja. Yes, det var skitt. Da har du en spesial skrevet med intro. Yes. Ja, det er liksom... når jeg skrevet, så må jeg jo si det. Ja. Det må du. Mens med... Jeg har Glate Mighty Seven med oss, er det viktig, med lillebroren. Og rette navnet på han blir vel da Late Mighty Seven. Men han har ikke skuffet oss. Velkommen Eyjolf Leander, The Darkest Bull, Haugsnes, Ladies, Watch Out! Ben. Oi. Oi, jeg ble faktisk ut til fem av han. To ganger på rad, det er liksom en strik på to. Yeah. Det er i alle fall lengre snap-striken vår, ass. Yes. Og da kan vi jo gå videre til Adrian. Hva har du gjort siste tida? Det er lettest å gå ut ifra siste uka sitt. Siste uka? Ok, jeg har tatt oss og feirt, la meg si, 1, 2, 3, 4 børsdager. Jeg har tatt oss og suttet og programmert. En plug-in ting som sagt til en Minecraft-server, så jeg startet og så hostet en ny Minecraft-server, så går det til spillkveld. Hei! Hei! Yes! Ja, på grunn av at ja, det kommer en Nordmedia Minecraft-server. Yeah! Som Adrian står bak. Ja, det er Adrian står bak hovedtekniske tingsene der, på grunn av at han har måned
da maskiner hjemme av seg. Men, hva med Narnian? Hvordan går det med bachelorutdannelsen? Åh, nei, den... kanskje hvis du husker så har jeg nevnt at jeg var en gang for syk til å ta seg fortsatt til studiet, så jeg har lagt det på litt grann kvil, og så skal jeg ta seg fortsatt til deg. Okay. Ja, jeg... Det kan være at jeg starter på Universitetet i Stavanger i stedet. Så du tar andre året i Stavanger? Nei, så jeg starter samme bachelorgrad på et annet universitet på starten av. Fordi Nordhof kan ikke overføres til andre universiteter. For du blir så syk at du skleier ut? Nei, ikke det. Jeg kan lett da, altså, følge alle kravene egentlig ganske lett, med tanke på at jeg har utviklet kunnskapen utenom universitetet på min egen tid. Det er bare at Nordhof er ikke det jeg liker, fordi mange kompliserte grunner som jeg ikke kan ta seg seg på direkten. Mm. Jeg husker du var på en... Var det en verdensrekordsending når du kom til bar? Kom på, og så så du at du hadde hatt så lavt blodsukker at det gikk ikke an å måle det. Det var ikke blodsukker, men det var en viss type vitamin-nivå i blodet mitt. Nei, det kom ikke talt. Og da går vi videre, vet du. Tre, hva er Leian du har gjort det til start? Ja, jeg har gjort så veldig spesielt det siste. Hva er det du nettopp bestilte? Er det bare meg, eller har han endelig nått puberteten? Hva var du sist med på? Det var mange episoder for... Det var nok fjor, Adrian, vi kan være enige om at han har fått seg en stemme som kler utseendet hans litt bedre nå. Ja. Det er så bra at du nevnte det, ass. Pen mot mest, da. Det er jo sindre glad. Mm. Er det bare jeg som ikke har fått med meg hva han har gjort i det siste? Ja, jeg har ikke gjort en dritt, egentlig. Jeg har bare spilt CS. Ja, for før du kom inn med den, så sa Simon, de som har noe å dele, de snakker, resten holder kjeft. Ja. Men jeg har da spilt CS, og så har jeg blitt banet, fordi vi kikker. Ja. Ja, men på landet var det på grunn av at du ikke visste hvordan du skulle ta vekk i våpenet, så ble du banet i 5 timer. Ja, det var et annet spill. Det var 5M. Men ja. Var det ikke GTA multiplier? Men det er ikke så viktig hva han gjorde på et land som var i fjor. Nei, det er ikke, men han har gjort det. Vi vet hva han har gjort. Det er sin siste i Adrians verden. Han har kommet til puberteten. Fantastisk. Og så på... ja, og så har jeg gått rundt og innskjøpt disse her i AirPods, og så har jeg bestilt meg det på mandag. Yes, og da til slutt, Sindre, hva har du gjort siste uka? Jeg har spilt så mye trailer-simulator at til slutt så orker jeg ikke mer. Og så gjorde jeg det samme med PC-building-simulator, men et kvart som merket at jeg ble lei av det, så begynte jeg å se veldig masse på YouTube. Det er det beste jeg vet å høre om, det er å høre om at du har spilt truck-simulator. Ja, men det er ikke noe nytt. Nei, det er nettopp dette. Yes. Og så har jeg vært en del forkjølt i vinter, sånn at jeg har ikke hatt så gode stemmer. Og der stopper vi, tenker jeg. Ta opp radioene. Vi går. Yes. Og da... Det var flere ganger jeg tenkte å ta opp noe, men jeg hørte at det var så grovt. Det var så grov i stemmen at jeg lot være. Så glemte du til å følge med på sendingen. Og da går vi videre til neste spalta, som da blir i fokus. Og i fokus har jo ikke en konkret intro, slash jingle,
Og da... Er ikke standard ringer da? Nei, da tar jeg en på sparket, på grunn av det er spesielt type spalter. Jinglen er... Det var jinglen. I fokus, nå skal vi snakke om noe jeg... Ja, det kan vi ta opp til den der til neste sending. Ja, ja. Du, nei, ja, jeg vet hvordan... For i fokus bruker vi på hver eneste episode. Ja, men håper du leier i et stort studio. Og så må du ha litt musikk i måten. Med leiret fan, da skal de synge. Gøy i fokus. Gøy i fokus. Sånn nå. Ja, ikke utenfor fokus. Men vi må ikke få gå på hvert strike på denne. Mm. Nei, men det er jo ikke det. Når vi lager det, så skal vi teste helt sett. Super originalt. Yes. Gøy i fokus, i hvert fall. Gøy med fokus, høres kanskje bedre ut. Ja, de setter det i fokus da, så det... Ja, da må vi skifte, valten da. Ja, men nå, nå må vi fokusere her. Ja, vi må det. Yes, Jon Edvard, du er jo vår special guest star i dag. Yes! Og da skal vi ta og kaste deg rett ut til at du rett og slett skal ta og presentere deg selv, liksom. Snakke, ja. Fordi? Det du, ja. Det er, må... At du ville presentert deg selv, for eksempel på en date, eller et eller annet. På en date, ja, det er jo også bare, ja, nei, jeg liker lange turer. Å, nei. Hei! Folk, jeg navnet er Jon Edvard Genius. Jeg jobber i noe så rart som underholdningsbransjen. Jeg jobber som stemmeskuespiller, blant annet. Ja, og vært, de siste 2,5 årene har jeg vært spilljournalist for Spillmagasin Hardcore, og akkurat nå er jeg litt mellom jobber. Og så, ja, liker... Det meste av spill, eller ok, ikke det meste av spill. Jeg liker spill med farge. Jeg liker spill som ikke bare underholder de voksne og de kule, men spill som underholder alle. Og jeg er litt for glad jeg bruker penger på figurer og på ting som bare koster penger, og så setter jeg det på hyllen, og så blir det der. Men hyllen må jo ha noe best enda. Ja, vet du hva? Det er veldig bra at du... Jeg hører her, det er folk som skjønner meg. Det er fint. Ja, men liksom... Sånn, jeg elsker å kjøpe ting som jeg kan ha i... Jeg har liksom Harry Potter-huller i flertall. Ah! Med massevis og sånt, og så... Nå, det er litt blanding da. How I Met Your Potter. How I Met Your Potter-huller, rett og slett. How I Met Your Potter og Harry Potter. Så sånn, How I Met Your Potter. Og så må jeg putte inn The Playbook og The Broker og dette hvert i den hullen, sånn at det da blir hullet nesten komplett, vet du. Det... Yeah! Jeg har noen hyggelig selv. Ja. Ja, nei, er det noe dere lurer på? Da må vi spørre deg, automatisk spørsmål. Hva er favorittfiguren på hylla? Oi, favorittfiguren på hyllen. Da må jeg snu meg og se. Det er vanskelig, men det blir nok... eller vet du hva? Jeg tror faktisk det blir Crash Bandicoot. Jeg har en sånn svær Crash Bandicoot-figur. Nesten statue. Nice, nice. Det er jo liksom selveste barndomsfiguren, er jo Crash Bandicoot, drit i Mario, drit i Sonic, det er Crash som er tingen. Grens. Neida, jeg er veldig glad i Mario og Sonic også, men det var liksom Crash, så var, det var der det begynte, og så da har jeg en sånn Crash-status, og jeg hyller som står på hyllen. Hyller. Cool shit. Tok du å krasje den der krangelen mellom Mario og Sonic? Ja. Det er sant. Faen skal Lato fungere til ikke denne gangen. Å nei, søren. Trodde du var stemmeskuespiller, jeg. Jeg er ikke på jobb nå, så det går greit. Yes. Men jeg ble veldig nysgjerrig på dere stemmeskuespiller-yrket ditt. Ja, har du noen, spennende roller på meritlista? Jeg har gjort aller mest for NRK. Der har jeg gjort flere serier. Helt etter Sara og 20-guttene, da spilte jeg 9 forskjellige karakterer. Jeg kan, altså for all del, siden vi er på podcast, vi har god tid. Jeg spilte en liten figur som heter Trondegoroen, som var ca. 10 cm høy og snakket sånn som dette her. Og så var jeg var en skurk som het Hitler, dette er litt skummelt. Og så var jeg en zombie som skulle få sin kone. Og sånn, så det gjorde jeg. Og så har jeg vært med i en serie som heter Krim Team. Som er en forferdelig dårlig tysk serie.
selv er ikke lov å snakke om nordmenn som jeg kan garantere at dere har hørt om, da, for å si det på den måten. Oi, så passet. Kult. Ja. Måten du snakker på, liksom, du hadde jo passet perfekt inn i norske grønnsaker. Det er liksom... Ja, det er sant, det er sant. Det er som å høre på norske grønnsaker når du hører på deg. Ja, litt faktisk. Kan du ikke komme tilbake hit og prate om de tingene som vi har hørt om, som du ikke har lov til å prate om enda, når du har lov til å prate om dem? Definitivt, definitivt. Jeg kan bare få veldig... en tid av deg da, som har... Jeg hater å høre det der, jeg har ikke lov til å prate om det, for jeg blir så nysgjerrig. Jeg vet så lite om det selv, at jeg vet ikke hvor tid du kommer ut, men en gang du kommer ut, skal jeg hente dere og si ifra, så skal jeg komme på podcast og skryte over hvor kul jeg er. Ja, det er helt konge, helt konge. Jeg er veldig spredt på hvor sprøtt det er. Er det så sprøtt som, norsk versjon av Game of Thrones? Hva skal du... Det er ikke Game of Thrones, men det er noe, så ikke, ja, jeg vil si det. Jeg er like kjent i hvert fall som Game of Thrones. Ja. Oi. Oi. Nice, nice. Men har du med dubben nå, da? Jeg har ikke dubbet noe dataspill enda, dessverre. Jeg har prøvd, men det er veldig få dataspill som blir dubbet til norsk. Det var en god del før, men ikke så mye noe lenger. Og da blir det som liksom, at man gjør det selv, for det er bare sånn der... Wow! Det er bare sånne ting, liksom. Da gjør folk det selv. Ja. Nei, la meg spørre et spørsmål til. Du har snakket om at du var på NRK, men har du vært på det store lerretet? Ikke, du må ikke stille meg sånne spørsmål, så gjør vi det trist da. Neida, jeg har ikke vært på det store lerretet. Enda er bra. Det er viktig. Jeg kan finne frem en video som du er med i, og så spiller han av på kinorommet, som jeg har rett ved siden av. Det er et veldig svært lerret. Så da kom du jo på det store lerretet. Ja. Her er det definisjonsspørsmål, definitivt. Ja, absolutt. Det er definisjonen av definisjon. Fett å høre på. Yes. Ja, men det er spørsmål. Ja, kan vi noen spill som har fått norske oversettelser? Flies? Ja, jeg tenkte på voksne spill. Voksne spill? Hei, ikke si sånne ting her. Dette her er ikke greit. Det finnes ikke noe ting som voksne spill og barnespill, skal du vite. Dette er en av de tre brannene på. Nå må du gå og legge. Jeg vil bare si at jeg er voksen, og jeg spiller. Det er veldig bra at jeg blir arrestert på sånt. Jeg modererer meg og sier spill som er ikke beregnet for... Rettet på høyre aldersgrunn, altså, ja. Altså, helt riktig 16 pluss oppover. Jeg kommer på den der Resistance-spillet. Men jeg hadde norsk oversettelse. Og... hva heter det igjen da? Det der med hun rødhåret dama til PlayStation 3, jeg husker ikke hva det heter. Hun rødhåret dama til PlayStation 3? Veldig tidlig i PlayStation 3-syklus. Det får jeg da Heaven is Old, kan jeg stemme? Heaven is Old? Ja. Heaven is Old, ja. Var det norsk? Ja, det var det faktisk. Jeg spilte på norsk med Nils Ole Oftebro som skurk. Å, herlig. Med selveste svarte Petter, altså. Ja, helt riktig. Far og svarte Petter. Stemmer. Og så skurk i Olsenmann junior på en eller annen tidspunkt, tror jeg også. Ja, det stemmer det, helt sikkert. Sikkert senior også. Ja. Ja, Olsenmann, original Olsenmann, det var klasse. Det er så trist de som ikke har sett skikkelig Olsenmann. Men hvor tid kommer triple A konsol Olsenmann-spillet? Det lurer jeg på. Det kommer neste år, eller? Vi kan nå annonsere her, eksklusivt, da. Laget av oss. Mathias, kom til Oslo. Olsenmannen har sett seg opp på kino i Oslo. What? Så da er det bare å... Det er en visning, da. Ikke noe mer enn det. Men jeg kommer jo til Oslo i mars. Ja, da får du ringe. Da får du sende meldinger og si at jeg setter Olsenmannen på nytt igjen. Jeg kom. Så, jeg vil ha privat forskning. Nei, nå sporer vi litt av her. Nå må vi inn på i-fokus igjen. Ja. Yes, nå fokuserer jeg her. Hva om vi... Vi kan begynne med de klassiske spørsmålene. Det er veldig, veldig viktig. Sånn ekstremt viktig. Det er liksom at hvis du ikke svarer... Hvis du ikke svarer ærlig her, liksom, så må du bare gå, liksom. Oi, ok. Og det blir anmeldt til politiet.
Hva er PIN-koden på bankkortet ditt? Vi skulle jo ikke si det. Hvis jeg skal få et ærlige, og kalle denne spalten for i fokus, det er å lure folk til hva de skal... Lure folk til å tro på at de skal høre på noe som er fokusert, for dette her høres bare helt idiotisk ut. Ja, selvfølgelig. Hva er det vi snakker om? Er det en kino, eller den kino som... Der er en vei... Mathias sa at han hadde en kino og sal ved siden av seg, og... Ja, ja men... Men vi spoler litt av det, er jo det. Det er sånn det er, Sindre. Det er noe... Hvor ble det manuset ut, ja. Mathias? Det hadde jeg i starten, for jeg har allerede lett igjennom, da. Åja, ja, det er ferdig. Yes. Nei, men vi får stille et spørsmål, ja. Som er så valgt. Vi kan starte med et litt mer seriøst spørsmål, fordi at for å stille litt gamer-jentene til spørsmål, hvilken moderne konsol er det? Jeg har PS4 og Switch. Okay. Ja, men det er bra. Det er riktig svar i det. Kjempebra. Vet du hva? Da er vi i samme båt og i samme land og alt dette her. Fantastisk. På grunn av at jeg kjøpte meg PS4 i starten av desember, var det vel? Og så, jeg var litt sent ute, I know, men jeg er luta fattig. Var litt 6 år for sent. Og så fikk jeg Switch til jul. Så da liksom, på en måned så fikk jeg 2 konsoler. Ja. Og jeg er så stolt at du er med i PlayStation-familien nå. PlayStation Army? Yes. Fantastisk. The real army. Yeah. Og da... Jeg trenger å spørre det alvorlige spørsmålet som vi snakker om, da. Det er liksom... Så nå håper jeg ikke at stemningen blir helt ødelagt her, og sånt. At jeg fortsatt er venner rett oppå. Rett... Det spørsmålet er svaret. Ananaspizza, yay og nei! Nei! Ok, nå skal dere høre. Jeg velger å ikke dømme mennesker. Jeg foretrekker pizza uten ananas, men... Jeg har ikke noen mennesker som liker det. Ja, men det er ikke det her. Og jeg kan spise ananas på pizza, det er ikke et problem, men jeg foretrekker uten. Ok, da går det fint. Da kan vi fortsette med. Ja. Ja. Og jeg er på team ananas uten pizza. Nei, pizza uten ananas. Altså, ananas uten pizza, det er... Altså, man skal ha uten pizza. Jeg skal være her. Jeg kan gjerne spise ananas pizza, det går helt greit. Men ananas uten pizza, det går jo dårlig. Det ble litt feil. Ja. Men ja. Så du bestemmer selv om du vil ha ananasen på, eller under pizza? Ja. Ananas under pizza, det er ikke jeg så for. Så du er bedre fan av ananas på pizza enn pizza på ananas? Ja. Jeg fikk en kommentar på, liksom, det var nok på når det gjelder ananas på pizza, og jeg som svarte NEI! Med masse utropstegn. Yeah! Ja. Og da, det er da Connie Sotar som skriver, jeg må jo si at ikke døm folk, vær hyggelig. Ja, det er bra, jeg er helt enig. Man skal være hyggelig. Ja. Det er viktig, men vi har vel også spurt om tannkost. Ja, tannkost, ferge på tann da. Hvordan er veldig til? Og om man er eventuelt elektrisk eller manuell? Nei, vet du hva? Jeg har faktisk en så kjedelig som en hvit og blå manuell tannkost. Jeg har en automatisk. Okay. Knappen er manuell, men resten er automatisk. Da kan man notere ned det i referatet. Nei, protokollen. Man må bruke en skikkelig proffor, vet du. I ungdomsrådet så heter det protokoll. Og så kom oppførende spørsmålet, som er litt mer popkulturrelatert. Favorittfilm og favorittspill. Favorittfilm er The Avengers. Fun fact, første gang jeg så denne filmen så hatet jeg den. Ja, herlig. Fordi at jeg var ikke superhelt fyr, og så jeg Iron Man 1, og så jeg Avengers, og så skjønte jeg ikke noen ting, så syntes jeg var en skikkelig dårlig film. Og så gikk jeg tilbake og så resten, og så, åja, dette er fantastisk! Ja, du må se Incredible Hulk, det er den beste... Ja, det er... Hulk og Iron Man 2 løfter den filmen til nye høyder. Ja, 2008 eller 2003? Nei, det er den fra 2008 som er med...
Jeg tenker TV-serien fra 80-tallet er vel den som... Beina. Det er Beina i 2003, og så er det 2008, er det ikke sånn? Mm. Du må lese alle tegneserier også for å få lov til å se Marvel-filmer, ikke? Men ok, det var favorittfilm, og så favorittspill. Yeah. Mitt, og her er jo grunnen til at det ble litt kranglig til å se, for mitt favorittspill of all time er Sly Cooper 2. Good choice. Ja, men det er et bra valg, fordi det er et veldig bra... Spill. Og her er jo liksom det fordi at jeg, det er veldig, veldig, jeg er veldig heldig da, spilte Sly Cooper 2 på norsk, og jeg har også da møtt Erik selv som spiller Sly på norsk. Og Erik, jeg digger Erik. Ja. Jeg vil si at Sly 2 er et utrolig bra spill. Amen. Og så vil jeg også bare gi en honorable mention favorittspill. Det beste spillet jeg har spilt, det er Legend of Zelda Breath of the Wild, definitivt. Konge. Men da kommer vi til et oppfølgingsspørsmål. Siden vi hadde jo en liten spesial forrige episode... Jeg kommer ikke til det. Jeg må bare... Sorry, ass. Jeg må bare fortsette litt med Erik selv her, for jeg er veldig glad i Erik selv. Jeg er stor fan av han. Ja, du har sett kaffebloggen direkte, hvor vi har sendt litt av lyden fra Radio Sindre for å prøve å skape litt oppmerksomhet overfor han. Det var ikke så mange som likte det av kaffebloggen sine faste seere. Finn og Knut og Rerdo på felgen, de sa at de syntes ikke dette var noe greier. Men for ungdom så tror jeg Radio Sindre har en del å by på bidra med. Så, men vi skal ikke gjøre dette i kaffebloggen direkte igjen. Det var bare i dag. Så dere får ha meg unnskyldt dere som ikke likte det. Det blir vanlig kaffeblogg i morgen klokka 17, og direkte sending rett etterpå, men da blir det altså ikke Radio Sindre. Takk for at dere så på, og ha en riktig fortsatt god søndagskveld alle sammen. Og vil dere høre på Radio Sindre, så er den altså på radiosindre.no, www.radiosindre.no, eller dere kan sjekke været, gå på værkanalen vår. Der er også lyden av Radio Sindre. Så dere får ha takk for i dag. Og dette med å direkte sende lyden av Radio Sindre, det skal vi ikke gjøre en gang til. Det var bare i dag. Så ha en riktig, riktig god søndagskveld. Takk jeg da. Det som skal sies da, er at han nye i engelsk, han er jo ikke... 100% ny, han der, for det var det engelsk du tenkte på, sant? Ja. Ja, for der er det da, Tom Kenny som spiller han, og han begynte å spille Spyro allerede i Spyro 2. Ja. Mm. Så det, jeg er litt som stemmeskuespiller nerd, så det... Ja, det var jo sinnssykt gøy. Nei, men så gøy. Du burde jo vært der forrige sending, når vi liksom snakket om favoritt...